med pulken som går på skien. Ja, ja. Men, Må gå breibeint, ja, så du pulken føler det. Ja. Ser vel Varte i bakgrunnen. Kjetil kommer med. Og vi setter og går det. Værmeldingen er så som så. Bra vær i to dager, og så er det dårlig vær lørdag. Men det får vi ta da. Vi har funnet oss en jækla fin hytte å ha ned bak, for det er små uggent vær. Men det er fullstendig, nei, ikke fullstendig whiteout, men ganske whiteout. Det var shaky, Andor! Eller om det er hytta blåst ned eller et eller annet, brent ned, taket av fløya, et eller annet. Hva faen gjør vi da? Ja. 0620. Ja. Fyring. Det er liksom fyr. Hadde en dag i går med white out i hvert fall halve tida. Ja, i dag er det sol. Skal vi? Ikke sol. Vi må vise. Oi. Thank you.
med en bekke i den der. Liten ompakking. Det har vært mye vind i dag, men egentlig veldig fine forhold. Superfint tidlig på morgenen. Litt bedre føre. Og så er det helt vindstille ned her. Det er superdeilig. Nå er vi 4 kilometer i luftlinje fra Bjørnskarhytta. Og der blir vi sannsynligvis jækla værfast i morgen. Men det er greit. Vi håper å rekke ned på søndag til deadline før jeg skal fly tilbake til Tromsø. Vind rett i rygg, og vi har en 3 kilometer i underkant igjen til hytta. Så Bjørneskaret er der. Er vi fornøyd, Andor? Vi ser at det er god pacing i ovnen. Sned til smelting. Vi er ganske klar for å ta en dag med storm her. Kjedelig her, koser seg. Det er det. Merke til Team Strava. Det går å skute litt der. Ja. Så det er nok den man må prøve av. Ja. Kommentar. Ikke bra. Og oljeventilene på trompetene. På trompet. Ventilolje. Det tror jeg fruen har digget humoren her. Helt fint.
cirka. Så ut hit. Vi ute av nasjonalparken, kommer til parkeringen på Komagvær, Komagdalen. Spesielt når man får avslutte i det her været. Herlig!